Ja, Reilf Steen, det hevdes stadig fra Arbeiderpartiets talsmenn at det en forutsetning for kvinnenes frigjøring at vi får et sosialistisk samfunn. Men jeg vil gjerne vite hvilke konkrete tiltak som det skulle være mulig å bruke i et slikt sosialistisk samfunn som ikke kan anvendes i vårt nuværende system. Jeg skulle gjerne ta en idépolitisk debatt med Karin Hafstad, men det nytter ikke med det utgangspunkt hun tar, fordi hun beskriver det idépolitiske grunnlag Arbeiderpartiet står på, slik høyrefolk ofte gjør, og dermed så blir utgangspunktet meget kaldt. Det stedet jeg spurte om konkrete tiltak som bare kan gjennomføres i et sosialistisk samfunn. Karin Hafstad startet sitt spørsmål med en påstand, som jeg må få lov til å tilbakevise, fordi påstanden var gal. For vårt vedkommende så står vi på et idépolitisk grunnlag som vi betegner som den demokratiske sosialismen. Og der vi bruker som målestokk på samfunnssituasjonen til enhver tid noen grunnleggende prinsipper. Et av dem er likestilling, sosial likestilling, økonomisk likestilling og i høy grad likestilling mellom kjønnene. Og likestilling mellom kjønnene henger etter vårt syn også sammen med den sosiale og økonomiske likestilling. Det går som en rød tråd igjennom likestillingskampen mellom kjønnene i Norge, at den har fulgt to veier. Den ene er den likestillingskamp som har vært ført av arbeiderbevegelsen. Men jeg må få helt konkrete tiltak. Det det vi opptatt av her. Og la meg bare få lov til å stille et tilleggsspørsmål. Når man sier at Arbeiderparti-kvinnene alltid har vist den veien Arbeiderpartiet senere kommer til å gå, da synes jeg det veldig interessant å notere at fru Blegen Svindland i et intervju i Aftenposten fremhever det kinesiske sosialistiske samfunn som det mest ideelle i så måte. Kan vi da få vente at det blir Arbeiderpartiets politikk i neste runde? Ja, Karin Hafstad, hun kaster først fram påstander som gale. Og så protesterer hun når jeg forsøker å tilbakevise disse påstandene og forlanger konkrete svar fra meg. Det en spørreteknikk som jeg ikke i stand til å akseptere. Jeg må også tilbakevise denne påstanden om at Aud Blegen Svindland skulle ha brukt det kinesiske samfunn som et forbilde for Norge. Det selvsagt en helt meningsløs påstand. Og når utgangspunktet for Karin Hafstads spørsmål fullstendig galt, så blir også problemstillingen gal, og det må jeg få lov til å bemerke. Jeg skal bare få lov til å gjøre oppmerksom på at dette ble uttalt i et intervju med Aftenposten 7. mai i år, og kan dokumenteres der. Så jeg var veldig interessert til å høre den videre utviklingen av Arbeiderpartiet. Aud Blegen Svindland rister selv energisk på hodet. Hun har jo ikke anledning til å delta i dette svaret, men jeg er overbevist om at denne framstilling av Aud Blegen Svindlands syn, som Karin Hafstad der gir, fullstendig galt. Selvfølgelig fullstendig galt.